Ok, nå jeg kom frem til min siste fiskeplass for i dag, som tilfeldigvis min favoritt fiskeplass. Her har jeg tatt mye fin fisk. Jeg kan jo gi noen små hint om hvor plassen er. For de som lokalkjent, så er det en hvite bygning på andre siden borte der. Så jeg snur meg rundt her. Sikkert lagt merke til det fjellet borti der. Så da går det an å lokalisere seg frem til hvor jeg er. For de som måtte ønske det. Finally! Huh? Look at that fish. Se på denne. Her er fluer jeg bruker. Superenkel å binde. Det er mange som deler for mye når det gjelder fluebinding. Jeg gjør det bare helt enkelt. Og denne fluer funker som fy. Jeg kan lage en video hvor jeg viser hvordan jeg binder. Jeg var egentlig på siste kastet. Men når det viser seg at det er fisk her, så tror jeg jeg skal ta et par til.
Ok, det ble ikke mer fisk. Men jeg er fornøyd og får en avslutning på året. Solen kom nesten fram. Vinden stillna. Og de er med å feire nyttår. Takk for det gamle, og godt nyttår. Så ses vi neste år. Ha det godt.